I dette eksempelet så skal vi bruke andregradsformelen til å løse denne ligningen her. Men før vi gjør det, så skal vi se hvordan dette ser ut når vi løser det grafisk. Her har jeg tegnet opp grafen til denne funksjonen, og spørsmålet er hvilke verdier for x kan vi sette inn her, sånn at dette blir lik 0. Med andre ord, hvor skjærer grafen x-aksen? Og som dere ser, så skjer ikke grafen x-aksen i dette tilfellet, og det betyr at denne ligningen ikke har noen løsning. Da går vi tilbake og ser hvordan dette blir når vi regner det ut. I andregradsformelen skal vi sette inn a, b og c. I dette tilfellet her, så har vi at a er lik 1, altså det tallet som står foran x i andre. Det tallet som står foran x, det er b, og i dette tilfellet så er b lik minus 2. Og så har vi konstantleddet vårt c, som er lik 6. Da setter vi dette inn. X er lik minus b, det var minus 2. Pluss minus kvadratroten av b i andre, det er minus 2 i andre. Minus 4 ganger a ganger c, ganger 1 ganger 6, ganger 1 ganger 6. Delt på 2 ganger a. 2 ganger a, som er 1. Minus og minus blir pluss, så vi får pluss 2. Pluss minus kvadratroten av minus 2 i andre, det er 4. Minus 4 ganger 1 ganger 6, minus 24 får vi her, og delt på 2. Dette blir lik 2 pluss minus 4 minus 24, det er minus 20, delt på 2. Nå ser dere at vi fikk et negativt tall under kvadratrotegnet vårt. Og det som vi har lært, er at vi kan ikke ta kvadratroten av negative tall. Så i dette tilfellet så betyr det at denne likningen ikke har noen løsning. Og det vi kan skrive er ingen reell løsning. Og da er det svaret på oppgaven.